Velkommen. Vi skal i denne filmen se på konvergente og divergente rekker. Med konvergent og divergent så menes det følgende, og det er at hvis summen av rekka går mot en bestemt verdi, når n, altså antall ledd, går mot uendelig, da sier vi at rekka er konvergent. Og hvis summen av rekka ikke går mot en bestemt verdi, da sier vi at den er divergent. Og dette gjelder også når n går mot uendelig, og da er den divergent. Og hvis vi skal se på formelen da, for en summen av en geometrisk rekke med n ledd, så husker vi kanskje at den er a1 ganget med k ente minus 1 delt på k minus 1. Og hvis denne rekken skal være uendelig, så lar vi jo n gå mot uendelig. Og da er det denne k-en opphøyd i nte som er litt interessant å følge med på. Og da kan vi se på den. Og vi skal se på hva er grenseverdien når n går mot uendelig for denne k opphøyd i nte. Vel, det avhenger veldig av hva verdien til k er, og vi ser at hvis k er større enn minus 1, altså hvis k er større enn minus 1, men mindre enn 1, som er i det intervallet der, da vil etter hvert den grenseverdien her gå mot null. Så da kan vi si at lim når n går mot uendelig av k opphøyd i nte, det er lik null dersom k ligger i det intervallet her. Og det betyr at denne blir da null. Så hvis vi skriver da summen av en uendelig geometrisk rekke, kan skrives som grenseverdien når n går mot uendelig av a1 ganget med k i nte minus 1 delt på k minus 1. Så ser vi at hvis k oppfyller dette kravet her, så sitter vi igjen med a1 minus 1 delt på k minus 1. Hvis vi skriver om da, så får vi en formel som sier følgende at summen av en uendelig geometrisk rekke, da bare rydder jeg opp litt i formelen rett over her, den er a1 delt på 1 minus k. Når k er i intervallet minus 1 til 1. Så den kan ikke være 1, den kan ikke være minus 1, men den kan være ned til minus 1, den kan være opp til 1. Så der har vi en enkel og grei formel. Hva så hvis k er på utsiden av disse verdiene her? Da kan det vises at rekka vil divergere for alle andre verdier av k, og forutsatt at a1 er ulik 0. Da. Men som regel så sjekker vi bare om k ligger innenfor her sånn, og vi bruker den formelen.